Hei, jeg heter Marit Larsen, og jeg spiller med Oslo Strings og Tine Ting Helseth under Risør Cannes Musikkfest 29. juni. Vi har jo kjent hverandre en stund, vi. Jeg vet faktisk ikke når vi møttes. Det er lenge siden vi møttes første gang. Nå er jeg liksom mannen i forholdet. Da blir jeg sånn... Husker du den romantiske begynnelsen på en måte? Nei, ikke. Jo, jeg husker når vi møttes. Det var på en konsert i Stavanger med Trondheimssolistene. Du spilte, og jeg. Ikke sammen. Ikke sammen. Men det er mange år siden. Ja. Det har gått en ganske solid rød tråd gjennom hele min karriere, egentlig hele min katalog, med symfoniske elementer. Så når jeg skal spille katalogen min, og i Risør så spiller jeg låter som spenner over 22 år, så er det stryken og de symfoniske elementene som binder det hele sammen. Spesielt fint å kunne spille i en sånn setting, fordi vi spiller akustisk, men med en kvartett i tillegg, så det blir... Jeg gleder meg litt ekstra til den. Det er utrolig stas da, for meg å få Marit til festivalen. Og dette blir jo faktisk første gang vi spiller sammen, og ikke bare prater. Ja, så det gleder jeg meg utrolig til, og jeg synes jo at Marits musikk er kammermusikk i rette forstand, så jeg synes det passer perfekt inn på festivalen. Det er første gang jeg spiller Risør Kammermusikkfest, og synes jo det er utrolig rått at Tine har fått denne rollen, så hun kan få invitere meg.